Side 198 i kompendiet, normalfordelinga. Da ser vi før det, så vil jeg bare vise dere den figuren der, sånn som vi så på i sted, at da hadde vi at sannsynligheten i en glatt sammenheng, er altså integral, det er altså samme som arealet under en graf. Så alle sammen noterer seg det, slå opp der faktisk. Da ser vi her nå at alle sammen slår opp på side, hva det er, side 197. Så ser vi her at sannsynligheten er lik areal under graf. Alle sammen tar og skriver det. Areal under, nå blir det kråkeskrift her da, dessverre, for det at, som sagt, den digitale penna fungerer ikke, så vi må bruke musa. Areal under graf. Sånn som det her. Og da ser vi at det er det røde arealet der som er sannsynlighet. Så en sannsynlighet er det samme som areal under graf. Areal under graf. Så det betyr den sannsynligheten fra A til B. Da integrerer vi fra Arne til Bjørnar. Og det blir altså det skraverte området her nå, sånn som dette. Areal under graf. Litt krokeskrift, beklager det som sagt, for den digitale penne her, den fungerer ikke. Det er USB-problem. Men jeg skal prøve å fikse det så fort som mulig. Areal under graf. Så med andre ord, en sannsynlighet er det samme som areal. Og da har jeg et spørsmål. Hvis vi hadde integrert helt fra starten, her er jo x-start, ikke sant? Det starter jo på 600 og slutter på 1400. Det er endepunktene våre. Hvis de hadde, hva er arealet av hele det dyret her, hvis de hadde tatt med alt sammen her, både det der, bam, bam, og alt sammen, hva hadde det arealet der vært? Er dere som ser det på strak arm? Alt det her, hele greia fra 600 til 1400, alt dette. Hva hadde arealet der vært? En. Helt rett. Dette hadde vært en. Det viser til at svært mange fenomener og målinger har sannsynlighetsfordeling som kan beskrives av en spesiell glatt funksjon. Med god tilnærmelse kan denne glatte, fine, spesielle fordelingen beskrives av sannsynlighetsfordelingen, for eksempel blodtrykk, reisetid, målingsfeil, høyde på personer og så videre. Denne spesielle fordelingen kalles normalfordeling. Et eksempel på glatt og fin figur hvordan de ser ut er sånn som dette. For eksempel så prøver vi at karakterfordelingen i matematikk og statistikk skal bli normalfordelt, at de fleste ligger på midten, på en C, og så er det få som har A og få som har F. Det er i hvert fall det som skal være sånn ideelt da. At det blir en normalkurve. Så hvis vi ser her, eksempel. Ønsket, skal vi se hva jeg sier da? Ikke ønsket, men for eksempel, karakterfordeling. Fordelingen her, så har vi her antall personer, og så håper vi at det er noe sånn som det her, slik at her så er det da en C, og her er det A, og her er det F. Det betyr at det er, la oss si at det er kanskje 5 personer som får A, og her så er det da 83 personer som får C, og så er det kanskje 7 personer som får F. Det er liksom det ideelle på en måte da. Og så har vi det her nå. Da har vi her nå noe annet. Det kunne vi kanskje beskrevet bedre med en diskret sannsynlighetsfordeling. For dette var egentlig ikke et godt eksempel på det. Jeg vil heller kanskje si noe annet da, som er litt bedre. Det er et eksempel, så litt bedre eksempel. Høyde. Det er for så vidt også da, høyde på folk i Norge. Og da ser du at ja, de fleste ligger på, jeg vet ikke hva folk ligger på, 1,65. La oss si at det er snittet her. Og så er det noen få som er 2,10. Og så er det noen få som er, ja, 1,10. Som er veldig kort. Så det ser du at du har liksom, det er veldig få hale her. Så vi kaller det ofte hale. Ja, det er relativt få folk som er nå, hvis vi da tar snitt over hele Norge. Og da ser du at da får vi ofte en normalfordeling, at det blir liksom eksponensielle haler, som det heter. Og det ser sånn som dette her ut, avhengig av hva myen er,
Og her myen, altså tyngdepunktet, eller 165, for det den karen der. Og den bredden her kalles ofte sigma. Så hvis den sigmaen der veldig smal, hva det betyr? Hvis den sigmaen der veldig smal, altså hvis den bredden der veldig smal, så betyr det at hvis vi har hatt en sånn figur da, sånn som dette her, sånn som dette, så det E65 der. Så betyr det at det nesten alle personer som på E65, og nesten ingen som her, og nesten ingen som der. Så det hvis vi da i et land, jeg vet ikke hva det skulle være da, der vi ser at ja, så sier alle personer er E65, og det ingen ser på E40, og det ingen ser på E80. Så det E65, det liksom, da ser vi at det mye mindre spredning. Mindre spredning. Det vil si mindre usikkerhet. Mindre usikkerhet. Så bredden på den der, det her sigma, som vi da kaller standardavvik. Det sier noe om bredden på den der. Og det skal vi snart komme tilbake til. Så det derfor vi har at det derfor vi har at normalfordelingen, den har to parametre. Den har mi og sigma. Og der den der, og det kan du gjerne skrive på hvis vi vil. Skal vi se om vi har det. Ja, vi kan gjerne skrive det på her nå. Så skriver det her, alle sammen, på toppen av arket, så skriver vi dette, at vi har en normalfordeling, som ser sånn ut, n, parentes, my, komma, sigma. Sånn som dette. Og der denne her, myen, et tyngdepunkt. Og det altså den myen her. Det tyngdepunktet. Mens den sigmaen der, den der, det altså spredning. Usikkerhet. Usikkerhet, komma, spredning. Eller, sagt på en annen måte, bredde på f av x. Det kanskje enda bedre å si, slik at vi skjønner det, hva det betyr geometrisk. Så den sigmaen der, det sier noe om hvor bred funksjonen er. Så da har vi to parametre. Den ene parametre her er tyngdepunkt. Tyngde. PKT. Mens det her er da spredning. My er tyngdepunkt, sigma er usikkerhet og spredning. My er tyngdepunkt, sigma er usikkerhet og spredning. Og det ser vi her nå på disse figurerne her. Hvis vi zoomer litt inn, så ser vi at ja, den blå her, den har tyngdepunktet akkurat på midten, ser dere det? Akkurat på null, så den jo akkurat på midten. Best guess er null der nå. Hva best guess på, oi sånn, den grønne? Jo, den best guess på den grønne er minus 2. Så best guess på den grønne er minus 2. Og så ser vi her at bredden på den der, som vi ofte oppgir i sigma i andre da, 0,5, det sier noe om den bredden der. Mens den bredden på den blå er bare 0,2, så den er smalere, ser dere det? Den er smalere. Og da har jeg et spørsmål. Hvis vi tar og integrerer over den grønne funksjonen der, så tar vi og integrerer over hele den grønne, inni der nå, og hele der nå. Hva får vi? 1, var det jeg ikke sa, og det var rett. Stemmer. Så, hvis vi nå går tilbake og ser her nå, så ser vi på et eksempel.
Så ser vi på side 299, ser vi på et eksempel nå, der vi skal sammenligne binomialfordeling og normalfordeling. Det ser sånn ut. Alle slår på side 199. Så skal vi sammenligne hvor like eller ulikhet de. Den ene er hakkete, den andre er glatt, og i neste time så skal vi sammenligne disse to karene der. Pause.